Da vi i gang, så for dere som her, nå vi en snaue 79-80 stykker her, så til alle sammen så ønsker jeg å si hjertelig velkommen til dette eventet fra Buro Academy. Mitt navn Harald Rønne, det jeg som har startet Buro Ventures, som nå har dette Buro Academy-eventet, og vi kjører disse eventene på en jevnlig basis fremover. Dette eventet i dag kommer til å være med Hugo Pettersen, som en godt bekjent av meg og finansrådgiver, som vi har vært såpass heldige med å få inn til å dele tips innenfor investering, strukturering, bedriftsstruktur, og rett og slett hvordan du kan få, som titlen sier, få pengene dine til å jobbe for deg 24-7. Litt før vi slipper Hugo inn her, sånn at han kan begynne å dele med dere, så ønsker jeg å fortelle litt om hva det Buro Academy rett og slett Og det at vi har ett formål, og det at vi ønsker å samle bedriftsutdanning, utdanning innenfor markedsføring, salg, finans, økonomi, investering, alt på ett sted, hvor det rett og slett kostnadsfritt. Hvor du kan da lære om disse tingene og komme til oss for å få høre det direkte fra fageksperter, som ikke bare har par års erfaring, men som har et helt liv med erfaring innenfor disse temaene. Så uten å kaste bort veldig mye tid, fordi dere her for å lære direkte fra Hugo, så ønsker jeg å slippe Hugo til. Så gi deg 20 sekunder, så Hugo på og vil starte og ta dere gjennom den presentasjonen vi har. Hei, og velkommen til denne lille session vi har på investering og på bedriftsstruktur, skatt, etc. Mitt navn Hugo Pettersen. Jeg har jobbet som finansdriver i ca. 15 år nå. Så nå skal vi se om vi kan få lært dere noen tips og triks i forhold til hvordan få pengene til å jobbe for det. Og litt av intensjon og målet med dette webinaret. Det jo sånn som logoen sier, eller titelen sier, det hvordan har pengene jobbe for det. Det vi skal da gå gjennom rett og slett punktet på hvordan man kan bevare verdien av kapitalen, og hvordan vi kan gjerne få mer ut av den med enkle grep. Hører dere meg nå? Hører dere meg nå? Eller ser dere meg? Ja, ok. Da prøver vi å kjøre på her. Hei, som jeg nevnte, så jeg har som sagt truffet veldig mange mennesker underveis i karrieren min. Både alt fra småsparere til noen av de største institusjonene i Oslo og i Norge. Plassert alt fra 500 kroner til 100-tals millioner. Og derfor så har jeg opplevd på veien det at det veldig mange som skyver dette temaet bort fra seg, for dette et vanskelig tema. Og det litt intensjonen med hele dette webinaret. Gi dere en verktøy til å på en måte ta noen valg basert på det, lage strategier som dere på en måte stoler på selv. Se på hvilke muligheter det egentlig som finnes der ute. Hvordan kan vi bygge opp en bedrift og strukturen på en bedrift med skattefordeler, med hvordan man kan investere via andre typer selskaper. Og hva som selvfølgelig, ikke sant? Alle forskjellige. Alle forskjellige som enkeltperson, og alle bedrifter forskjellige. Så første delen her vil være veldig mye som treffer både privatpersoner og deg som privat og deg som bedriftseier. Siste delen vil være litt mer rettet mot bedriften. Hvis jeg også ser litt på lønn versus utbytte, hva fordelene med den ene framfor den andre? Hva kan være utfordringen var det, hva det man må tenke på ved valgene man tar. Og jo tidligere man legger en strategi, jo bedre vil det være.
det tar oss litt gjennom agendaen, og det er jo, jeg har sett, investeringsstrategi, bedriftsstruktur, muligheter rundt hva dagens marked, hva slags muligheter har vi her, likviditet, vi er i en periode nå hvor likviditet er veldig viktig, refinansiering koster mye, vi ser litt på hvordan det ser ut, litt rundt noen skatteheks, hva kan vi gjøre for å utsette skatten, eller kanskje komme fra litt skatt? Og hvordan ser vi på risiko, hva er egentlig betydning av risiko, og hvordan kan vi eliminere noe av dette, uten å kanskje gå glipp av avkastninger som ligger der? Til slutt så avrunder vi jo med litt spørsmål. Det kan jeg også komme inn med litt underveis. Men vi tar en liten spørsmålsrunde til slutt. Jeg ser at det noen som kanskje har noen problemer. Gjelder det flere? Sånn siste kommentar. Okay. Hvis dere har noen problemer, så kan dere prøve å laste inn siden på nytt. Av og til litt legg på disse tingene. Skal vi se. Da går vi over litt på å si litt. Hvorfor skal dere høre på meg? Hva er poenget med det? Jeg har vært, som sagt, finansrådgiver i snart 15 år. Har en master for BI innenfor økonomi. Har jobbet til 11 år for de store bankene i Norge. Den har storbanen og Nordea. Drevet veldig mye innenfor pensjon, investeringsrådgivning, forsikringer, egentlig helheten. Så har jeg vært veldig interessert i å se helheten mellom en bedrift, en daglig leder, en eier, strukturen på dette, og se på en måte, prøve å se det store bildet. Og det er dessverre ikke alle som gjør lenger, det blir litt mer og mer spisset i de største bankene. Kan det være bra med noen som ser helheten? Vi skal som sagt gå gjennom disse punktene som jeg nevnte i sted. Ting jeg jobbet med tidligere er jo typisk dette som oppdager litt rundt hos både bedrifter og hos privatpersoner. Økonomi er et komplekst tema. Det er endringer hele tiden. Det er pensjonsendringer, det er plutselig så kommer det nye regjeringen, så blir det skatteendringer, så er det endringer i arveavgift, etc. etc. Det er mye ting som endrer seg hele tiden. Det er vanskelig å holde seg oppdatert på alt dette, når man har veldig mye andre drivende. Derfor vil jeg prøve å gjøre det på en måte litt enkelt. Jeg skal ikke bruke masse teknisk terminologi. Hvis jeg snakker om det på en måte som er forståelig. Jeg har vært ordnet lederordninger for bedrifter, altså veldig mye forskjellige ting. Ting har endret seg mye de siste årene bare. Så noen av mulighetene som var der for 5 år siden er ikke der i dag. Og sånn vil det nok fortsatt være. Og da er det litt å henge med på det. Men som sagt, som jeg sa innledningsvis, at intensjonen er at jeg skal få noen verktøy som dere kan bruke videre med å sette opp en strategi og slippe å dytte det fra dere mer, og føle at dere har litt mer kontroll på hva som faktisk skjer. Vi starter opp på investeringsstrategi. Det er jo et stort ord. Investeringsstrategi starter veldig enkelt. Altså det er jo en, som ligger i ordet, strategi, hvordan skal jeg gjøre investeringene mine fremover. Det starter faktisk med å se seg selv i speilet. Hvem er du, og hvor er du i livet, i forhold til både tidshorisont, i forhold til hvilken alder er man. Det er litt fra mer et privat ståsted, men for en bedrift her også, altså hvor er vi i dag? Hva er målene fremover? De aller, aller fleste har flere mål. Sett opp målene. Hvor lenge er det til disse målene skal faktisk realiseres? Hvordan er utviklingen, og hvordan skal vi komme dit i forhold til inntjening?
En ting jo selvfølgelig hvor mye risiko ønsker man å ta på investeringen sin. Det jo veldig, veldig individuelt. Nesten alle forskjellige her. Jeg tror jeg har fått 1000 forskjellige svar. For det noe med at man skal sove godt om natten nå, og vite det at hvor jeg putter pengene mine, det går bra i forhold til den strategien jeg har lagt. Og hvis vi ser litt nærmere på hvordan visse ting kan være lurt å ta med når man legger en slik strategi, samtidig som jeg avslutter nok med å prøve å se litt inn i lille glasskula som jeg har. Og en annen siste ting som også er veldig viktig i forhold til strategi, det er jo det å tenke på dette med tid, og om man binder pengene sine eller ikke. Det finnes ekstremt mange forskjellige investeringsløsninger. Noen er med binding i et år, noen er med binding frem til pensjonsalder. Her er det ekstremt mange varianter, og da er det veldig viktig å huske på at hva er målet? For det vil også ha noe å si med hva er det, hvilke muligheter har du for kapital, hvor kan du sette det på en god måte. Syvende og sist er jo det at veldig mange som har borti glemmer å ta med blant annet kanskje eget hus, leilighet, etc. inn i en total portefølje. Eier man egen bolig, så er man svært eksponert innen eiendom. Da er det kanskje ikke sikkert at man trenger noe mer eiendom i porteføljen sin. Men dette er sånne små tekniske ting som kommer til videre nå. Det var bare et eksempel i starten. Men se hele tiden på den totale økonomien din. Du må være med i bildet for å vurdere hva risikoen er, og hva avkastningsmulighetene er på porteføljen. Ok, hvordan tenker vi når vi skal gå fram i forhold til en investeringsstrategi? Da må vi først se på hva er dagens situasjon, ja, og hvor vil vi? Litt legger jeg dessverre, beklager. Det litt sånn, altså, hvor er vi i forhold til som privatperson? Hvor er vi i forhold til inntjening, hvor mye sitter vi igjen med i slutten av måneden? Er man ansatt? Hvordan er pensjonsavtalen? Hvilke muligheter har man her? Se på store bilder igjen. Hvilke forsikringer har man eventuelt gjennom arbeidsgiver? Hva kan man kutte ut selv? Sitter man på som bedriftseier og leder, så har man og egentlig veldig mange av de samme mulighetene i forhold til hvordan man skal se på dagens situasjon. Hvordan er omsetningen, hvordan er inntjeningen, bunnlinja, hvor mye kan vi sette av, og hvor lenge kan det stå? Her må man også se på, ikke sant? Altså på gjeldssituasjonen, ikke sant? Altså har man hvor mye er ting belånt med? Vi har næringseiendom i Oslo som ofte er belånt opp til 90%. Det er situasjoner som man ofte ikke har på privat sida. Det er noe som man kan kanskje komme og bite litt på akkurat nå om dagen, hvor det er en bransje som er litt vanskelig og litt utsatt. Som bedrift ser også, må du også tenke på eksempel, hvor mange ansatte har du. I forhold til pensjon så er det jo slik at hele bedriften skal ha den samme pensjonsordningen. Så dersom du har hatt en drift og ekspandert og fått flere ansatte, så vil det også si at hver ansatt må ha de samme ordningene. Og det vil jo, må du også ta med på en måte i starten når du der ser på regnestykket. Ok, hvor høy prosentsats skal vi sette? Hvilke ordninger skal vi ha med? For alle må være med på alle ordningene. Fordelen som bedrift er at er du mer enn 5 stykk, så kommer du inn på kollektive vilkår, og da slipper man hver og enkelt å gi egen erklæring på helse. Kommer litt opp i alder, så har man mye skavanker, man kan ha noen dårlige skuldre, man kan ha dårlig rygg. Det blir tatt bort når man har en kollektiv ordning. Tegner man en privat, så
vil dette være ting som vil være, ja, man vil få reservasjoner mot, rett og slett. Så det er ofte også selvfølgelig rimeligere med kollektivordningen. Ja, og når vi har på en måte fått denne, ja, hvordan, hvor står vi i dag? Fått en oversikt på det, gjerne skrive ned for å få faktisk, ok, dette er sånn det. Men dette er dagens situasjon, hvor skal vi? Hva er målene videre? Det er derfor vi lager en strategi, fordi at vi vil jo en plass. Hvis ikke man vil en plass, så kan man gjøre dytte det bort. Når vi skal da se hvor vi vil, her er det jo utallige, her er jo alle like forskjellige. Noen sparer til en ferietur, noen har som store mål å ha og kjøpe en bygning. Noen har et mål om å starte et sideselskap, gå inn for eksempel i eiendomsinvesteringer, du må bygge kapital. Da er det veldig viktig å se på når er det disse tingene skal skje. Skal det skje om et år, så er det en strategi. Skal det skje om tre år, så må vi tenke annerledes. Er det noe som skal være langt frem i tid, for eksempel pensjon, den får vi ikke muligheten til å ta tak i før vi er 62 år uansett. Alle disse måtene må vi tenke annerledes på hvordan vi skal plassere, rett og slett. Og hvor mye risiko vi da ønsker å ta på disse på plasseringene. For tid, det er vel kanskje det som er det viktigste nesten i en investeringsstrategi. Kort sagt så er det jo, har du ett år, for eksempel du skal kjøpe den bilen om et år, sett penger på den beste sparekontoen du kan finne. Alt annet vil være galskap, fordi at ett år er så kort tid i markedet at det kan komme hendelser som gjør det at når du hadde planlagt å kjøpe denne bilen, du har fått meldingen som kommer levert, men da har markedet falt. Du må løse ut til en veldig lav pris, og du har kanskje gått med tap, men drømmen om å hente den bilen, den står der fortsatt, men da har investeringsstrategien feilet i forhold til hva målet var. Så jeg ser litt på alle forskjellige hvordan investeringsuniverset ser ut etterpå. Men jeg går gjennom disse tingene litt først. Har du en tidshorisont på 3 til 5 år, se gjerne litt mer mot obligasjoner, rentepapirer, litt disse tingene som har litt mer risiko, men samtidig ikke har mulighet for de store fallene på 50% og 60% som aksjemarkedet har. Det så vi jo tilbake i blant annet 2008, vi så det under koronaperioden, hvor markedet falt ekstremt i periode, og så hentet det seg inn igjen. Men har du satt deg da i en situasjon hvor du trenger pengene når det har falt, så er selvfølgelig det kjedelig. Det har vært borte i begge deler, og det sånn vil alltid være. Derfor er en god investeringsstrategi som du kan stole på og stole på selv viktig. Det neste er jo det at når du skal plassere penger, så må du alltid tenke på hvor mye kan jeg tape. For det er ingen fasit, selv om historien tilbake igjen har vist oss at jo da, i aksjemarkedet og med å ta risiko, så får man bedre avkastning enn å ikke gjøre det. Det vet vi. Altså, det vet vi jo aldri. Vi kan. Ja, det er en av mine kunder som første halvåret under korona, så gikk han nesten, opp portføljen, sier 100%. Neste halvår gikk han ned. Nå sitter han vel faktisk i tap. Rett og slett fordi at strategien, man gikk ut fra strategien med å ta gevinst, og satt heller i og trodde det skulle vokse til himmels.
Det gjør det ikke alltid. Men dette er jo litt mer spesielt når vi sitter litt mer i enkeltaksje. Litt mer risiko der, men det skal vi også se litt på. For risiko er jo både nedside og oppside. Det er risiko for å tape penger, men også risiko for å tjene mye penger. Etterslett. Men risiko blir alltid brukt egentlig som en negativt ord, men det er egentlig ikke så dekkende. For risikoen ligger jo egentlig i svingningene på i markedet. Enkeltaksje, har du ett selskap, putter det meste av penger der, så er det klart det vil svinge dag for dag. Huset ditt, verdien på huset ditt hjemme som veldig få tenker på, det svinger dag for dag. Det finnes x antall kjøpere, x antall selgere, og det er markedet som alltid bestemmer markedspris. Så det hjelper ikke om hva enn en verdi som er satt. Det eneste som betyr noe er hva markedet vil gi i dag. Derfor så ser vi jo mye volatilitet, spesielt nå som det har brutt ut veldig mye forskjellige hendelser som kanskje som er vanskelig å prise inn i markedet, som krigen i Ukraina, forskjellige ting som har skjedd nå, ikke sant? Altså, vi har strømprisene, vi har diverse ting som er vanskelig å planlegge for. Og dette er grunnen til at det er såpass mye svingninger, og man må vite det at sitter aksjemarkedet i dag, så må jeg gjerne ha noen flere år for å vite i hvert fall at sannsynligheten for å gå i pluss er der. På ett år så kan du ikke vite det. Rett og slett. Og så er det jo dette med etter at du har satt strategien din, du har satt opp, gjerne tegnet, jeg liker veldig godt å tegne en tidslinje. Del opp, ok? Om et år skal jeg kjøpe en ny bil, 3 år, drømme om en hytte. Ja, hva skal jeg si det? Og det er jo noe med dette at sette det opp en linje, skrive litt rundt det, hva er det egentlig som er målet her? Og samtidig, hva er målet om avkastning? For hvor mye forventer du å få på det du har investert? Forventer du å få at pengene skal holde verdien sin? Forventer du en mer avkastning utover det? Ja, dette også må legges inn. Og her kommer jo opp veldig mye med kjenner du produktene, ikke sant? Altså kjennskap til produktene som finnes der ute. Og det er noe som må endre seg veldig. Det har endret seg med regjeringsskiftet. Nye produkter kommer. Nye smarte løsninger kommer i forhold til skattelette, i forhold til utsatt skatt. For å prøve å få flere til å spare, blant annet. Men beste tipset her er ikke gå inn på noe som man ikke vet hva er. Det har blitt litt strengere regler nå i siste årene, heldigvis. Når jeg begynte i finansbransjen, så var det noe som heter strukturerte produkter. Vi som solgte det visste knapt hva vi solgte. For det var så komplekse produkter at du visste nesten ikke hva det var. Og det er veldig, veldig viktig, uansett hva man går inn i. Forstå hvordan det fungerer. Forstå når kan jeg ta pengene ut. Forstå hva er det forventet jeg kan få i avkastning her. Hvordan fungerer det? For eksempel inn i krypto, veldig mange er kjempegirer på inn i krypto. Men det er veldig mange som ikke vet hva de går inn i. Ja, bruk tid i forkant. Så det er på en måte noe av det som bruk tid i begynnelsen, og så vil du få igjen for det senere. Rett og slett. Men det tar kanskje litt tid i begynnelsen for å sette seg inn i noe av altså hvordan det skrives, hvordan produktene omtales, terminologien, litt dette. Men bruk litt tid på det, så vil man få mye mer kontroll, og du vil føle at det er noe du mestrer i stedet for at det er noe man må dytte fra seg.
Og det er jo det som jeg har nevnt, på tid den reduserer risiko, rett og slett. Jo lengre tid du er i markedet, jo mer sannsynlig er det for at du vil sitte på en mer avkastning. Historien har vist oss at sitter man 10 år pluss, så vil du alle historiske 10-årsperioder har vist at det slår banksparing hver gang. Men det er klart, man skal sove godt om natta, man skal tåle å se at pengene har gjerne redusert seg med både 10% og 20%, men samtidig husk at disse pengene skal stå enda i 10 år til. Så det gjør ingenting hva de pengene har falt til akkurat nå. Kanskje heller hvis de har falt mye, kan kjøpe litt til. Det er sånn som jeg var inne på i stedet, at prøv å unngå å måtte løse inn på et feil tidspunkt. Ha buffere til det på en måte man er avhengig av. En tommelfingerregel er jo å ha 2 månedslønner som buffer på en konto som på en måte man har tilgang til hele tiden. Fordi at ting kan skje, og man vil gjerne ikke løse ut fra et aksjefond eller aksje akkurat da. Som sagt også, ikke sant? Altså, hva er formålet? Er det bare å makse avkastninger? Er det penger som skal være i spill? Eller er det penger som skal til noe direkte? Så du må vite litt. Ha litt kunnskap om hva er det jeg forventer fremover. Er det makse avkastning og litt sånn plassering du setter for å makse, så bygger du porteføljen på det og ser kanskje på litt mer risikofylte produkter enn hvis du bare ønsker å ha en merverdi utover banksparingen din. Yes. Og hvordan vi gjør dette da, er jo det at vi ser på, sånn som jeg nevnte, at se på totalen, for det er jo nettopp det man ser på. For vi ser på når vi bygger en portefølje og legger en langsiktig strategi, så velger man jo ulike produkter. Som jeg nevnte i sted, altså har du lang tid til på sparingen, så skal man gjerne ta litt mer risiko og få betalt for det. Har man kort tid, har det trygt. Det finnes mange forskjellige områder. Men når jeg analyserer en portefølje, så ser jeg jo på hva de forskjellige elementene mest sannsynlig vil gi i fremtidig avkastning. Så vi finner analyser av hvor stor del er du plassert i hver sektor. Så tar vi en avveining på dette i forhold til både risiko og forventet avkastning og tidshorisont. Og dette er et bilde som forandrer seg ofte. Så dette er noe som er lurt å gjøre årlig, å ta en gjennomgang på porteføljen. Hvordan ser det ut i dag? Hvordan er dette i forhold til strategien som er satt? Er det noe som har gått kjempebra? Kanskje man burde da rebalansere, og dette er jo litt sånn som måten vi jobber på innen finans, det er jo det at vi rebalanserer ofte porteføljer for at man skal på en måte stemme litt med risikobildet man ønsker, og forvente avkastning fremover. Og som sagt, ting ender seg hele tiden. Bare regjeringsbytte nå, så fikk vi et kjempeendring på skattebildet. Så det er mye som endrer seg, som ikke vi har kontroll over. Men da må man gå tilbake igjen og se, ok, hvordan er det nå situasjonen i dag ser ut i forhold til hvordan planen min er. Jeg tenker vi kunne egentlig gå over på. Og dette er litt sånn, vi skal se litt på en oversikt på dette etterpå i forhold til hvilke produkter, i forhold til risiko, hvor er det man kan forvente en høyere avkastning enn andre, og hva er det man bør tenke på i forhold til forhandlinger. For god avkastning og best rente, det er forhandlinger. Ja. Men det kommer vi tilbake til etterpå nå. Så er det egentlig tema som er, ikke sant, hvorfor er det viktig å spare? Det er både for bedrift og privatpersoner. Ja. For bedrifter er det jo ekstremt, det ser vi jo veldig mye nå. Å ha en buffer nå er alfa og omega. Likviditet spiser opp veldig mange akkurat nå. Og det er klart det å ha
en plan om å takle sånne perioder, som for eksempel eiendomsbransjen står i nå. Der har det vært veldig høy belåning, gode leiekontrakter, men når du har en økning på renter som man har vært nå i det siste, så kan ikke de bare legge dette over på leietager. For det går ikke. Leietager vil ikke klare å betale, og da ryker det. Det har flere kunder med som har nå i det siste prøvd å refinansiere, og det veldig, veldig vanskelig. For vi vet ikke, bankene vet ikke når de skal starte opp igjen. Byggeprosessen har stoppet. Det ser vi jo i alle skriverier, men det er klart det at på sikt, de som klarer å sitte gjennom dette og prise prosjektene sine kanskje etter dagens priser, vil komme ut som gode vinnere, for de har en helt annen pris. Altså, et helt annet budsjett, hvordan kostnadsbildet skulle se ut enn for de som satt opp dette for 4 år siden. Når vi hadde et helt annet rentebilde. De som har kjøpt bolig siden de siste 10 årene, de hadde aldri sett for seg en rente sånn som nå. Så det er klart at vi har jo hatt en utvikling de siste årene som har vært helt ekstrem, som veldig få egentlig kunne forvente. Men det er jo noe som er hvorfor er det viktig. Ja, det er noe å ha litt tilbake. Så vi også ser på pensjon. Ja, ha egen pensjonssparing. Tingen vi står oppe i nå er jo en eldreboom, hvor det er færre og færre som jobber. Vi er færre og færre som betaler for de som er pensjonister. Vi lever snart evig, altså vi har snart byttet alt. Snittet nå har jo bare gått oppover. Noen skal jo betale for at disse gamle skal det godt. Det er de som har bygget landet vårt. Så det er klart at de skal jo ha en god pensjon. Men får vi det hvis vi bare blir stadig flere eldre og færre som jobber og skatter? Det klarer vi jo ikke. Derfor har de begynt allerede nå å snakke om at okay, nå skal vi kanskje øke pensjonsalderen. Vi trenger inntekter lenger. Vi kan ikke bare beskatte alle milliardærene de flytter. Det var jo en dårlig strategi. Og vi må tenke på at dette kan endre seg. Hva vi har lovt fra staten, det kan endre seg. Det kan endre seg neste gang med regjeringsskiftet. Statens oljefond utland, som er så fint, som har, jeg vet ikke om det er vel noe rundt 15 000 milliarder, tror jeg. Skal du løse det inn i dag, så har du kanskje fått halvparten. Så det er jo ikke noe, dette er ikke noen sparegris som vi vil kunne ha og bruke i all fremtid. Så for å være sikre en god alderdom, og være helt sikre, så må man ta egne grep. Og et grep som veldig mange har gjort tidligere, som er litt problem nå igjen, det er det at de trodde de skulle spare opp i eget hus. Selge huset når de ble pensjonister og kjøpe leilighet. Det som plutselig skjedde var at leiligheten ble dyrere enn husene. Og da sitter du da som pensjonist, hvor du skal være gjeldsfri, og måtte ta opp mer gjeld fordi at du har lyst på et litt enklere liv. Og det er, ser man stor forskjell på hvem som, altså i dag også, hvem som på en måte har en pensjonssparing, hatt den fra før, eller rett og slett bare lent selv på staten, som vi ble fortalt tidligere at det går fint. Og sånn som det er med for dagledere og bedriftseiere da, så er det jo gjerne det at de første årene, så tar man ut litt lønn. Man jobber på. Og det vil jo reflektere seg igjen. Hvis du ser litt på pensjon og sånn. Altså, hva er det egentlig man mister ved å ta ut litt lønn? Og hvorfor må man da tenke på det? Enten når man legger opp en strategi der at, ok, nå blir det et par år som blir magre, men dette skal jeg ta igjen. Da må man være bevisst på hva som faktisk forsvinner. For det som er litt med
velger man da å ta ut en lav lønn, så er det jo mange ting som forsvinner, blant annet 18,1% av 18,1% på pensjon. Hvordan kompenserer man for dette? Og det er jo litt av den grunnen til hvorfor man skal tenke på disse tingene. Pensjon, det er en ting, sant? Det er, du har en spareprosent, man kan spare fra mellom 2 til 7,1 og opp fra 10% til 7,1G. Og så kan man spare fra 7,1G til 12G, kan man spare opp til 25%. Og det er klart at her er det store forskjeller på hva man vil sitte igjen med som pensjonist, om man har valgt en 2%-ordning eller en 7%-ordning. I løpet av 40 år vil jo dette være veldig, veldig store forskjeller. Og det er viktig å tenke på, enten når man er ansatt på en plass som har en lav ordning, så bør man tenke på å ha en ekstra sparing. Som bedriftseier, så må du tenke på at alle skal ha det samme. Da må du også ta høyde for at setter du en høy pensjonssparing på deg selv, så er det en stor kostnad for bedriften. Og det siste er der at det er den mest lønnsomme sparingen er jo pensjon, for den kan du trekke fra som kostnad på bedriften. Men igjen, ikke sant? Hvor høy skal du egentlig sette den? Fordi at alle må følge den sammen. Du har... Gå over på den. For her er jo på en måte litt hvordan markedet ser ut. Hva kan du investere i? Hva kan du forvente av avkastning og risiko? Og hva bør du tenke på i tidsår og sånt? Et stort marked der ute. Akkurat per i dag så står vi jo i den situasjonen at banksparing gir jo en fantastisk rente. Det er jo en risikofri rente. Ja. Du har en, i Norge så har du en til og med bankgaranti på 2 millioner. Det vil si at det er jo ingen risiko med å sette 2 millioner i banken. Da har du, i dag kan du få opp til 5% hvis du velger riktig bank. Og for å slå det i aksjemarkedet, så er det 6%. For det er annerledes skatt på banksparing og på aksjesparing. Det skal vi se litt på etterpå. Derfor så er det viktig å se litt hvilken tid er vi inne i. Det neste er jo det at man kan gå over på det som heter rente og obligasjoner. I dag, dagens marked, så kan man få opp til 10-12% avkastning på rentefond og obligasjonsfond. Bare for et par år siden så var det forventet avkastning her på en 3%. Og grunnen til det er rett og slett det at i dag så alle selskaper som refinansierer gjelder seg, de må forvente å betale nesten dobbelt rente i dag enn hva de gjorde bare for et par år siden. Hvem er det som kjøper den gjelder? Jo, det er oss. Vi kjøper den enten om vi kjøper den gjennom et fond, eller om man har såpass stor portefølje, men da skal man gjerne ha litt en del midler, men altså da kan man kjøpe direkte gjennom meglere. Og det som er litt morsomt akkurat i dag, det er jo det at disse aktørene som er ute og låner i markedet, det er blant annet Sparebanken, det er Equinor, altså det er veldig store selskaper som må låne for en høy sum, som gir den delen som har sett oss som en veldig lav avkastningsgrunnlag egentlig, og en mer en sikker plassering, har gitt grunnlaget for at dette kan faktisk være en god del av porteføljen akkurat nå, fordi at det er så mye usikkerhet ute i resten av markedet, og å sitte på en ganske sikker avkastning da på 12%, det kan være ganske god penger i dag, altså. Vi står gjennom overfor et grønt skifte. Det har store utslag i aksjemarkedet, det har vi sett. Det vil fortsette. Vi er langt ifra i mål der. Så å ha en portefølje som består av en del, rentepapirer, banksparing, aksje, hele bredden, så vil du kunne få en mye mer avkastning på det ved å ha en redusert risiko enn hva man måtte ha bare for et par år siden.
Beklager, jeg litt sånn i stemmen i dag. Det har slitt litt med sykdommen siste tiden. Det vi ser ellers på er jo det, dette med, kan vi se på vi kan gå inn i aksje, som har en relativt høy risikonivå. Her har du mulighet for å miste fallet 50%. Men samtidig så ser man det at sitter man lenger i markedet, så henter det seg inn igjen. Man kan gå unotert aksje, det er jo enda høyere risiko. Da går det opp i mer startups, det som ikke er notert på Oslo Børs. Da forventer man jo å få en mer avkastning når man tar en større risiko. Så du går inn i en startup med en million, så forventer du jo gjerne å få mer enn det igjen, for du tar jo en høy risiko. De kan jo forsvinne. Så er det krypto, den har de satt helt på toppen. Det vil vel endre seg litt med tiden, etter hvert som det skjer flere og flere regelendringer der også. Men per nå, så er det klart at det er jo en høy risiko, for det er veldig mange produkter som ikke man vet litt hva er. Usikkerhet, egentlig hvem er det som er utstedt ting. Det er ikke så mye regulering enda. Og det er jo egentlig det som er forskjellen nå på å kjøpe aksjer som er børsnotert, kontra unnoterte. Det er jo litt dette med reguleringer. Hvem er det som er på Oslo Børs? Du skal jo gjennom det kriteriet for å bli børsnotert. Da har man jo allerede vet man en del om et selskap da. Og det er jo litt det man ser her, at skal man bygge en god portefølje, skal du ha en sparing i 30 år, så kan du gjerne ligge på en høy risiko. Da har man lang tid. Men igjen, det svinger fort. Og som sagt, desto høyere risiko du tar, mer høyere gevinst kan du forvente, men samtidig så må du også forvente det at det er mye mer svingning. Så du må vite det at, ok, dette står der, det går bra. Men veldig, veldig mange glemmer at pensjonssparingen sin, at den kan alle styre selv. For den som står til du er 62 uansett, og alle har det valget i dag, at man kan gå inn og styre pensjonen sin selv, hvordan den skal være plassert. Så se det nå som en del av det store bildet. Selv om det står blokka, så er det en del av det store bildet ditt. Nå skal vi se. Eller så litt rundt skatt på plasseringer. På rentefond og bank så har du en skattedag på 22%. På aksje så er det oppe i 35, og neste år så er det oppe i 37. Og det er klart at det tar litt av insentiver for å ha så mye aksje når skatteprosenten blir såpass høy. Når du begynner å nærme deg 40% av avkastningen, så må du betale tilbake igjen i skatt. Så er det klart at det håper jeg ikke vil ha så mye å si, men jeg frykter at det kanskje kan ha litt å si med investeringsviljen i Norge, rett og slett. Altså, det er egentlig litt rundt der. Sånn som jeg startet med at alle er forskjellige. Dette blir jo litt sånn overordnet, fordi at hver enkelt person og hver enkelt bedrift har jo helt forskjellig risikoholdning. Helt forskjellige mål. De har helt forskjellige tidsår og sånt. De har helt annerledes familiesituasjon. Dagens situasjon er helt veldig annerledes. Og målene er vidt forskjellige. Så dette er vi ikke tenker på. Men spør, altså ta kontakt med rådgivere. Prøv å undersøke litt. Husk at lojalitet hos banken din, den får man ofte ikke så mye igjen for. Tips er jo, skal man sette en god bankkonto, se i forbruksbanken. Se på de som låner ut penger dyrt. De kan også gi en god innskuddsrente. Skal man se på et rentefond, eller obligasjonsfond, som det heter, de to, så se på hvem er det de selskapene som faktisk skal ha denne, som trenger penger, som du kjøper gjelder til. For er det sparebanken, som du kjenner godt, er det store selskapet, så
er det klart at den porteføljen er mye tryggere enn hvis du går inn i en portefølje hvor du nesten ikke kjenner navnene på selskapene som faktisk låner pengene dine. For det vil være mislighold fremover. Det vil komme mislighold i eiendomsbransjen. Og det er det som er faren med renteobligasjonsfond. Det er hvis aktørene som ønsker å låne penger ikke klarer å betale tilbake igjen. Bankene har allerede vært ute og sagt det at de tar høyde for tap på eiendomsporteføljen. Og det må vi nok tegne for oss, at det ser vi skje. Og det må vi også tenke på når du investerer et fond, liksom, se på underliggende. Er det en bitteliten entreprenør, kanskje styrer unna, kanskje går for den som er litt sikrere, enn om du kanskje får en prosent mindre avkastning. Da går vi litt videre på bedriftsstruktur og hvordan strukturere opp nettopp for å redusere risiko, redusere skatt, og hvordan man på en måte kan leve litt mer av en bedrift. På mikse litt etter bedrift og privat, rett og slett. Veldig mange dagledere og bedriftseiere, der går ofte privatøkonomi bedrift litt sånn om hverandre. Det er en veldig, veldig vanlig ting. Og da er det jo bare å begynne helt fra begynnelsen, egentlig, ikke sant? Altså, hva tenker man? Hva er det, hva slags type bedrift er du som starter? Trenger man et AS, eller skal man ha et enkeltmannsforetak? På et AS så går man inn med mer penger for å starte det opp, har litt mer i forhold til regnskap, etc. Men på et enkeltmannsforetak så har man jo mange færre muligheter for ekspansjon fremover. Man må gjerne gjøre litt endringer. Alt går som inntekt, som kan være dumt hvis du plutselig får veldig mye inntekt. Skal vi se litt nyere på nå. For det veldig, veldig mange gjør, det er at de starter opp et AS, kjører på, kjører i gang, og har skapt etter hvert stor verdi. Og så får man høre om dette som heter holdingsselskap, hvor man kan på en måte ha et selskap som rett og slett bare eier selskapet ditt. Så kommer vi tilbake til hvorfor dette kan være en lur løsning. Men dersom du gjør dette på et sent tidspunkt, så vil det koste deg mye mer skatt enn hvis du gjør det på et tidlig tidspunkt. Hvis du gjør det først, med en gang du starter først AS, så starter du først et holdingsselskap, og så tar du et underselskap etterpå det, så kan du til og med bruke samme aksjeinnskuddet videre. Og dette er jo tidligere man legger strategien og følger den, jo bedre vil man ofte komme ut sånn i det lange løp. Men det er veldig forskjellig, for det er ikke alle for sent. Og fordelen med et holdingsselskap er jo det at dersom du eier mer enn 90% av ditt driftsselskap, altså der du har all inntjeningen din, der du har det daglige virket, overfør dette over til holdingsselskapet, hvis du eier mer enn 90%, så er det skattefritt. Skal du ha det som utbytte, så er det 35%, neste år 37% skatt. Ja, her allerede så har du jo fått en belønning egentlig for å flytte pengene uten å effektivisere skatt. Dersom du da har, og det vil jo si at hvis du selvfølgelig ikke trenger å ta ut alt dette i lønn, eller utbytte for å få hverdagen til å gå, da kan du tenke annerledes. Men det er jo med penger som er til overs. Fordi at det du vil da resultere i å få, det er jo en utsatt skatt. Da kan du investere pengene videre uten å måtte betale noen skatt. Så du får utsatt skatt på selve overføringen av kapitalen, men så får du også en utsatt skatt hvis du investerer dette videre. For som bedrift så er det en utsatt skatt på aksjeplasseringer, etc., frem til du tar de ut fra selskapet. Så lenge de står i selskapet, så kan du flytte rundt på de,
skap mer avkastning uten å måtte realisere skatt for hver gang du bytter. Som privatperson, hvis du eier en enkelt aksje, selger den, kjøper ny en, så vil det komme en skatt for hver gang du bytter. Dette er ikke i aksjesparekonto, og det finnes ekstremt mange forskjellige produkter. Men dette er jo en av fordelene med et holdingsselskap. Å flytte opp der, og skal du styre mye mer kapital, hvordan skal jeg gjøre videre nå? Den andre delen er jo det at et holdingsselskap kan man på mange måter leve litt av. Er man glad i å reise, eller er man glad i for eksempel et spesifikt land, så kan du kjøpe en leilighet, leie den ut 11 måneder i året, leie den ut en måned til deg selv, og så har du på en måte kjøpt den i, uten å måtte skatte 40% av de penger først. Så du på en måte bare kjøpt den i selskapet, og står der. Ønsker du en dag å kjøpe den ut, så gjør du det. Ellers skal du bruke den, leie den ut, så lenge alt er innenfor regnskapsloven. Den skal ikke bryte, for da kan du besitte den lenger enn for drap i Norge. Så det er, økonomisk kriminalitet er ikke å gå etter i Norge, det er veldig strengt. Men det finnes veldig mye små hacks her som gode regnskapsfører, de vet hva du kan trekke fra. Du har masse fratrekk man kan gjøre, som vil redusere den totale skatten din. Og det må man utnytte, rett og slett. Det kan være leie av eget kontorlokale, det kan være ekstremt mange varianter her, som vil gjøre det at du reduserer den totale skatten. Og så er det den andre biten, det er det at du reduserer risikoen ved å ha et holdingsselskap. Si en dag at du har en bedrift som du har startet, den har gått bra, tikk og går, så finner du ut en dag at jeg har lyst til å prøve på å kjøpe en eiendom eller en annen investering. Da. I stedet for da å ta den i samme selskap som du har driftsselskapet og legge den risikoen på nye investeringer på det selskapet, har du et nytt selskap ved siden av som tar den risikoen. Du oppretter et nytt selskap, men du har det under samme paraply. Så alle pengene du eventuelt tjener vil alltid gå opp i samme løp, men går ett av prosjektene dine konkurs, så vil det ene prosjektet gå konkurs, og ikke hele pavlyen. Ikke det daglige virket vil gjerne ikke gå konkurs, selv om du prøvde på et lite stønt ved siden. Og det er jo litt der du reduserer risikoen, rett og slett. Og du er jo ikke personlig ansvarlig hvis ikke du har satt på selvskyldner. Og det er jo gjennom selskap og AS, og det er en viktig bit det også, for som enkeltmannsforetak så er du jo personlig ansvarlig for gjelden. Det neste er jo selvfølgelig at du må tenke på, er det nasjonalt eller internasjonalt selskap? Her er det jo en jungel av regler i forhold til det i forhold til holdingsselskap, spesielt i forhold til strukturen. Innenfor EØS kan du gjelder modellene, som jeg sa. Eier du mer 90%, så er det skattefritt. Eier du under 90%, så er det 1% skatt av flyttepengene. Er det snakk om at du eier selskap i USA, men morselskap er i Norge, så er det egen skattelov som gjelder. Så må vi inn og lese denne. Det finnes skattelover for hvert land nesten. Og da så må man sette seg inn i reglene her, altså. For her er det veldig mye forskjellig dobbeltbeskatning, etc. Men innenfor EØS kan du stort sett gjøre det man vil. Dubai har en veldig fin regel om dette, at jeg leste skatteloven de sin, skatteavtalen mellom Norge og Dubai, og det er jo at Norge har lov til å ha krav om å kunne få innsyn i selskapers inntjeninger og regnskap, men Dubai krever ikke regnskap fra selskapene. Så da er det like langt du kan dra ned der som på Norge og si at du vil se tallene, men de krever ikke at du skal sende inn. Så da er det litt like langt. Men her er det stort sett avtale mellom alle land. Man slipper ikke unna. Det er veldig, veldig vanskelig. Beste måten å slippe unna skatt på, det er å kjøpe et kjempestort hus, for der er den største verdi
justeringer, rett og slett. Altså primærbolig, den beskattes lavt i forhold til verdi. Ellers har jeg tatt vekk de fleste skattesmellene der. Og det er jo litt sånn i forhold til dette med skatten, at man ønsker jo å, det er litt av bakgrunnen for at veldig mange milliardærer nå har flyttet, det er jo det fordi de må ta ut såpass mye lønn for å dekke skatten. Det er jo kanskje litt feilslått måte å tenke på, fordi at man er jo avhengig av likviditet, penger for å utvikle selskapet videre. Så får vi jo se hvordan dette går videre. Men per i dag så økes det bare. Håper ikke det stopper opp litt av den utviklingen vi har i Norge. Så det kan være litt farlig. Og det er den i forhold til det som jeg gjør. Det. Og da er det litt sånn at da man går videre der, så er det jo naturlig å se på dette med lønn eller utbytte. Det er klart at kommer man over et visst nivå, så er jo utbytte er jo alltid blitt snakket om at det er heller utbytte enn lønn. Men da glemmer man jo alt man mister med å ikke ta ut lønn. Fordi at om man har pensjonssparing fra staten, som jeg nevnte sa, 18,1% opp til 7,1G. Den forsvinner jo helt hvis man ikke tar ut lønn. Utbytte blir ikke regnet som inntekt på den måten. Det gir ingen gode i forhold til pensjonssparing. Hvis du blir syk. Alle kan bli syke. Du kan bli kjørt på trikken i morgen, bli ufør på dagen. Har man da kun tatt utbytte, så sitter man da på en minste uføretrygd. Fordi at det er den hva man tar ut som lønn som telles inn i dette ene stykket. Og da ser man 3 år tilbake igjen. Og det er det flere som har hatt mange rådgivninger med noe som brent seg på akkurat de tingene der. Med å rett og slett ta ut med utbytte. Hvis du skal ha et lån som bank, de ser på inntekten. De ser hva har du i fast inntekt? Ikke på utbytte. Utbytte varierer fra år til år. Og de krever ekstremt mye dokumentasjon hvis du skal utbytte du skal legge til grunn for en finansiering. Så dette er litt av tingene man må tenke på. Men hvor høyt, hvor mye lønn bør man egentlig ta ut før det lønner seg å gå over til utbytte? For dette er jo på et tidspunkt at det er et skjæringspunkt her. Og ser man på skattemodellen, så er jo dette på trinnskatten, altså når det kommer opp til trinnskatt nummer 5, da går du over 40% på skatt på lønn. Og da vil jo være en naturlig del å se på, ok, men da det som er over 7,1G, da kan jeg heller gå over da på ta utbytte på det som er over det. For da sitter du ikke på så mange gode, og da vil du heller sitte på en skattegevinst med å ta det som utbytte, kontra ta det som lønn. Men husk det når dere definerer det, at se på hvor mister man gode, hvor er det man tjener på det. Enselig. Fordi at man, det er ikke alltid, som sagt, det tjener seg bare til utbytte. Og, så det er, og det er jo litt sånn, mellom utflytting så vet man jo hva det innebærer etter hvert, at man mister mye for offentlig der. Spareskatt, det er jo alle disse tingene man må se litt opp mot hverandre, hva er det som er viktig? Ja. Det er i forhold til egentlig det. Altså, det er ikke så mye mer egentlig på lønn. Det er jo disse tingene å tenke på. Husk den der avgjør det. Så det er jo litt den tiden vi er inne i. Likviditet. Det vil jo egentlig, likviditet er egentlig bare et annet ord for å si om kan du betale regningene dine innenfor det du skal. For det er situasjonen vi står i nå, eiendomsbransjen som har vært innom flere ganger før nå, står at de får ikke refinansiere sin gjeld. Ok, hva skjer da? Da må du selge. Selge, dårlig pris, det er tap. Hvordan skal man skaffe likviditet og være sikker på at okay, selv om jeg ikke har en stor bufferkonto da,
hvordan kan vi løse dette? Her finnes det masse forskjellige avtaler for bedrifter. Det er kassekreditter, det er factoringavtaler, det vil si at factoringavtaler det er at du selger fakturaen du har sendt til kunden din, selger du egentlig bare til et selskap, og de tar seg alt derfra. Du betaler en prosentandel til de, men du får pengene på konto, alt fra 70, 80 og 90% av beløpet inn på konto 1-2 dager etter. Dette vil gjøre at så lenge du har en kundestrøm, så vil du alltid vite at da har du pengen. Det er jo ingen sånn avtale. Kassekreditt er jo noe som vi alle bedriftseiere kjenner. Her finnes jo dette i ekstremt mange varianter. Her også. Det er de som krever sikkerhet i bolig, de som krever selvskyldner, og de som krever, ikke krever sikkerhet. De skal ta sikkerhet i bedriften. Se alt dette løsninger som ikke hefter deg privat. Fordi da er det, sitter du i en mye bedre forhandlingsposisjon på et senere tidspunkt hvis det skulle gå galt, og du har ikke ødelagt livet ditt, heller om det går galt. Det er veldig kjedelig å måtte selge alt, hvis du er uheldig, og det går galt. For dette er ikke alt man kan styre, rett og slett. Fokusere lave faste kostnader sånn som det er nå. Ja. Altså, høye strømutgifter, høye faste leiekostnader, etc. Få det til et minimum, så har man mye enklere for å navigere seg i en sånn tid vi er inne i nå. Hvor noe av det vanskeligste for bedrifter, det er blant annet betale lønn, det er disse tingene, det har vært en stor lønnsøkning. Hvis ikke man er prisledende, eller styrende i et marked, prisstyrende i et marked, så henger man alltid på etterskudd. Da vil man ha behov for disse tingene. Og se hva det finnes, for det finnes veldig mange forskjellige løsninger her også. Flere og flere selskaper som kom inn, spesielt med dette med factoring, for det har sett at det er en sko som trykker, og ikke får pengene på kontoen etter du har solgt noe. Sjekk historikken på kundene dine om de faktisk betaler for seg. Det er lurt før man tar oppdrag. Jeg arbeidet med på den gang. Det var kjempekedelig. Og til slutt, ikke sant, altså, har man behov for lån? Unotert aksje, veldig vanskelig å stille som sikkerhet i. Veldig vanskelig å verdisette. For man prøver gjerne å verdisette unotert aksje lavest mulig for å ha en lavest mulig skatt. Det er verdien. Verdien går jo på din egen skatt. Men så fort man trenger et lån, så prøver man jo heller, da må man jo endre seg. Da vil man jo heller ha verdien høy. Så dette er jo for bank, etc., så er det, de kan jo en del av disse triksene, de har vært ute i internett før de også, og de ser litt gjennom kortene på det, så det kan være litt vanskelig. Så når man går inn i forhandling med banken på disse tingene her, se hvilke muligheter du har, hva har du, et varelager, har du utstyr, har du forskjellige ting, bruk heller dette, prøv å spille inn det. Jeg vil er det noen andre ting som jeg vil si her? Altså, det er på, altså, som en oppsummering, altså, lag en god investeringsstrategi med å bruke kunnskap som du har. Les litt opp. Spør. Det er ikke alltid jeg ville bare løpt rett til banken har spurt, fordi at rådgiver er ofte mer enn selger i dag. Beklager å si det, men se på dine behov. Ja, se dine behov i høysettet, og se hva er det som er riktig for deg. Og ikke hva er det som er riktig å kjøpe fordi at det er kult. Men tenk på dine behov. Hvis det er å sove godt om natten, og det er å ha penger på en bankkonto, så gjør man det. Der får man ikke mest avkastning, men altså, det er noe med at man skal leve, man skal ha en strategi, og etter du har satt strategien, satt pengene dine inn, tatt de valgene, satt bedriftsstrukturen, gjort dette, så kan du dytte det fra det, sette det tilbake og begynne å jobbe med det du skal, uten å gå ut og uro deg for det som kanskje er der borte, som ikke er helt i et vær, men jeg velger å dytte det vekk. Så
Et tips er å bruke litt tid på det, for det forsvinner ikke. Økonomi må vi ha kontroll på, og det gjør hverdagen mye enklere med å ha en god kontroll på det. Vite at det blir varetatt, da får man mye mer energi til å gjøre det man faktisk skal. Tror man leie? Man kommer mye mer fornøyd hjemme. Er det noen spørsmål sånn? Ja, bra. Det spørsmålet er det beste. Vi tar noe under. Så. Jeg vet ikke det. Ja, oi. Se der. Ja. Det er jo et hus som er strengt for tikking og stenger, og som ikke gjør det. Der er det jo veldig mange forskjellige måter å se på det. Det er veldig vanlig å tenke på at å eie hus og nedbetale dette, det er, har vært en god investering. Det har jo endret seg en del. Det huset man har som primærbolig, man vil alltid ha behov for en plass å bo. Så man kan sitte på gevinstet, men det vi har sett er jo ofte det at det koster mye å skifte bolig. Primærbolig trenger du. Satser man på eiendom, så er det nok mer å se det på som investering hvis man kjøper en sekundærbolig, tenker jeg. Skal vi se, hvis det var... Men jeg vil jo si at har man en god markedsutvikling på eiendommer, så er det klart at man kan jo låne opp på eget hus og ha muligheten til det med å investere andre plasser som gir mer avkastning i forhold til boliglånet ditt. Om man ønsker å investere, ja, eller man bor i et hus man har kjøpt. Hvis man har utleie i eget hus under hvis man leier ut mindre enn 50% av boligen sin, så er det skattefritt. Og så derav så vil det jo være en skattefri investering. Hvis man kjøper en bolig som man har en utleiedel, da vil man ha skattefri leieinntekt. Hvis du kjøper en sekundærbolig, så vil du måtte skatte 22% av inntektene som kommer derfra. Så sånn sett så vil det jo være mer lønnsomt å leie ut en utleiedel i et hus du bor i selv. Hva med deg som målgruppe på dette webinaret? Det er jo egentlig stort sett alle, men jeg ser jo, altså det er klart at noen har veldig mye, har mye mer kunnskap enn andre. Det varierer ekstremt mye, så prøvde jeg litt så forståelig for uansett hvor man er i kunnskapsnivå. Altså, hvis man noen ønsker mer dyptenkende analys, etc., så er det bare å ta kontakt selvfølgelig. Hvor mange sparealternativer bør en privatperson ha? Ja, jeg vil si det at man bør ha 3 minimum, ikke, men jeg vil tenke det at man har en bufferkonto. Hvis kjøleskapet ryker, hvis vaskemaskinen ryker, ting som man må ha penger til med en gang, ha det på en bufferkonto som man har tilgjengelig. Om det er i din vanlige bank, man har 1-2 månedslønner der, det er på en måte tommelfingerregelen. Så skal man gjerne ha en mer langsiktig sparing, om det er til et spesifikt mål, eller om det er på en måte for å ha en mer langsiktig sparing for å få en mer avkastning. Gjerne det. Så har man jo, sånn som alle har, pensjonssparinger. Og utover, imellom her, så er det jo egentlig bare hvor mange mål har du. Og det er jo litt av grunntanken som er i starten. Tidshorisonten på når du har lyst til å oppnå de ulike målene, vil jo være avhengig av hvor mange ulike sparealternativer på en måte du må ha, eller bør ha. Håper det var svar på det. Oi, nei. Det er vekk med. Der ser du rett ut. Nå var jeg litt forrasket. Beklager det. Ja.
Hva vil du si best strategien for å redusere skatt som bedriftseier? Det vil jeg si det å bygge en struktur som gjør det at du har et holdingsselskap på toppen, kan overføre verdiet opp dit. Derifra kan du styre nesten helt selv hvor mye du skal skatte, fordi at da kan du styre helt hvor mye du vil ta ut i forhold til behov. Det man ikke har behov for å ta ut på selskap, da det står, så vil du spare skatt, og du utsetter skatten. Det er den dagen du tar det ut til privat konto, det er da den største skatten kommer. Så beste måten egentlig å gjøre det på, det er å bygge riktig struktur og bruke regnskapsfører, få en flink regnskapsfører, så finne ut alle fratrekk man kan gjøre. For det er mange fratrekk man kan gjøre. Tro meg. Ja. Er det en idé å eie bilen i selskap, og så leie bilen fra selskapet? Dette har vært var mye mer gunstig tidligere. I dag har de tatt vekk mange av godene med å ha firmabil, som kalles egentlig da, fordi at så fort du bruker den litt privat, kommer det skatt på det. Hvis du leier bilen fra selskapet, du må opp på en markedsverdi, kommer litt, rett og slett kommer litt an på driften. Rett og slett. Så litt sånn vanskelig å si eksakt om det er lønnsomt. Det er rett og slett et lite regnestykke på hva som er verdien på bilen. Dette vil jeg til grunn. En del sånne ting som kommer med her. Litt individuell. Sjekk med en som spørrer. De kan svare på det. Nei, jeg må trykke ut den. Beklager. Litt sånn. Kan du gjenta det du sa om å ta lønn fra investeringen? Ja. Det er jo, det går jo på skatteprosent, rett og slett. Og egentlig på hvor høy lønn du tar ut, og hvor høyt utbytte du tar ut. Trinnskattmodellen, den sier jo det at etter du har tatt ut lønn som er oppe på 926.800, får jeg sagt, så er du over i et område hvor det heller vil lønne seg å ta ut utbytte enn lønn, rent skattemessig. Så vil jo de andre parametrene komme inn, hva som er behovet for deg, hva som er behovet i forhold til, trenger man et høyt lån, så må man ha høy inntekt. Så det er litt fatt bak her, men hovedsakelig så er det jo dette med skatt, hvordan klarer å styre skatten best mulig, og det gjør man egentlig gjennom et holdingsselskap. Man kunne ta verdien opp der. Så er det der optimalt så for lite selskap. Optimal selskapsform og struktur for lite selskap. 105 personer som trives 100% normalt. Eventuelt kan vi... Litt usikker på om jeg forstår spørsmålet helt. Ja. Men jeg tenker jo det at det er litt sånn, som jeg sa i sted, ha et holdingsselskap, start datterselskap som har på en måte den driften som du tenker på. Er det via utlandet, etc., som også vi nevnte litt, så innenfor EØS, ganske enkelt, utenfor EØS, sjekk opp med skattelovene. Det er forskjellige lover for hvert land. Se litt hva som eventuelt må beskattes på veien ved eventuelt overføringer. Overfører du fra USA, som jeg nevnte, så vil det komme skatt på med en gang. Overfører du innenfor EØS, så vil det være bare en fri flyt.
Så det er veldig avhengig av hvilket land, rett og slett. Men som en grunnregel en strukturmodell veldig grei i forhold til en holding og så datterselskapet. Ja, nå skal jeg glemme å trykke. Og begynte begrepet obligasjon som omvendte en side. Ja, absolutt. Obligasjoner og altså obligasjoner innenfor det, og det er dette og nevnte litt at forstå produktet. For jeg tar det veldig kort at det vi kaller rentepapiret, det er papir som har varighet opp til 12 måneder. Fra 12 måneder og lenger så blir det kalt en obligasjon. Og innenfor obligasjoner så har du mange forskjellige steg eller risikonivået. High yield, som nevner her, det er jo den høyeste risikonivået man kommer innenfor obligasjonen gjerne. Da får man jo mer betalt, men sånn som du sier, risikoen for at et av disse selskapene misligholder sin gjeld, er jo større enn hvis det er store, sikre selskaper. Så absolutt, obligasjoner er absolutt ikke noe risikofritt. Bankkonto er risikofritt. Alt annet har risiko. Det er bare forskjellige nivåer av det. I renteobligasjoner så kjøper du gjelda til et selskap. Om du kjøper en aksje, så kjøper du del av selskapet. Det er slett. Jeg håper det var svar på det. Men selvfølgelig, det er veldig mye her der som kan litt av, som absolutt kan gå dypere i. Se meg på det. Se på det, det synes jeg. Hva tenker du om hvilke aktiver som er aktuelle i et marked som står stille og går ned? Noe som er høy, og som er på en måte hvor vi har på hva jeg sier. Og det er vel, det som jeg er inne på, det er vel der du kanskje har den sektoren eller aktiven som er produktet, for å si det sånn, altså, som er minst risiko i nå er jo egentlig kanskje obligasjoner denne biten her, fordi at det er veldig mye som refinansieres. Samtidig så har du en risiko med at det kan bli mislighold, og at bedriftene som skal låne disse pengene går konkurs. Her er det, all teori sier at etter en sterk inflasjon, så skal vi inn i en resesjon. Det kommer vi nok til å se nå, om 6-12 måneder frem i tid. Og da vil vi jo se en økt arbeidsledighet igjen. Så det er flere bedrifter som går over ende, fordi at kostnadsbildet som er nå er ekstremt høyt. Og det er dessverre det hjulet som på en måte man er, og så etter en resesjon så bygger vi opp igjen. Og dette har historien vist oss gang på gang på gang. Så etter hvert så kan vi kanskje ta litt bedre grep, litt tidligere. Vi kan slippe disse tingene. Jeg vil si det at se mot bank, se mot grønne skifte, bærekraftig, de vil få mye midler, de vil få mye ekstra støtte i tiden som kommer. Samtidig vil det være veldig mange bedrifter innenfor ny teknologi som vil gå over ende. Det er langt ifra alt som vil fungere, og vi har lang vei dit. Lange, ja. Når det gjelder e-krypto, er det noe som optimal måte å gjøre dette på? Se det privat. Dette med krypto er jo et uvanskelig, litt vanskelig tema, fordi at det er jo veldig mange forskjellige måter å fra land til land, hvordan de verdisetter det. Det kommer til å komme masse flere reguleringer her, hvor vi vil få en mer ensformig eller entydig hvordan dette verdisettes, blant annet. Noen land har jo skatteregler hvor det som er investert er på en måte ikke eiendel, aktiv eiendel som er samme måten vil du gjøre dette i Norge, så må man oppgi alt.
det er jo krypto er jo enda en ting som man på en måte man oppgir selv i veldig stor grad. Og her det jo et moralsk spørsmål her igjen. Det jo litt sånn som egentlig man må velge litt selv. Det finnes måter å unngå å rapportere det, selvsagt. Men igjen, det jo noe man egentlig må ta stilling til selv. Hva man vil rapportere inn til Norge. For det man har utlandet må man ofte rapportere inn. Kan bli sjekket, det ikke så ofte man blir det. Men blir man sjekket og man oppgitt feil, så betaler man for det. Hvis det var... best eier via selskap eller privat. Her i dag så det vel ikke definert om... Altså, investeringsformen, i utgangspunktet så det jo usatt skatt på alle investeringer via et selskap. Og det vil mest sannsynlig gjelde krypto. Krypto veldig nytt i forhold til både skattelegging, verdifastsettelse og alt dette. Så det litt... vil si ikke gi to strekker ned, sa det. Hvordan bør en person i 20-årene som tjener ca. 600 000 sette opp sparing gjennom vanlig pensjon? 20 år, 42 år minimum til pensjon. Jeg vil si høy risiko. Mer enn 10 år så kan man være i egentlig rent aksje. Og innenfor pensjon så det jo gjerne da fondsparing. Så et høyt, altså en 100% aksjefond vil ikke være noe problem med den tidsårsanken. Penger som blir satt av til pensjon kan man ikke røre i det hele tatt før man 62 år. Du vil bare stå der til forvaltning, men forvalte det best mulig. For det en veldig stor gevinst på slutten. Så jeg vil si der, en høy risiko, en bra utgangspunkt for så langt sparer og sånt. Det jo sparing til barn, som mange glemmer. Og kreves for å starte et holdingsselskap? Ja, et holdingsselskap i utgangspunkt akkurat samme som et vanlig AS. Det bare hvordan man definerer bruken av det. Så det akkurat samme regler. Det 30 000 inn i aksjenskudd, så går det da 5250 kroner til staten for gebyret. Og resten kan du da bruke videre og investere i selskapet. Så kan du bruke, sant, hvis du starter et holdingsselskap, sette inn 30 000 der, så kan du bruke 24400 videre til å starte AS datterselskapet ditt igjen. Ja. Så for å starte et holding og et datterselskap, så kreves det ca. 41 000. 42 000. Ja. Hvordan vil det være for eksempel å ha et holdingsselskap i Estland som 100% av et norsk AS, hvor du da 100% av det estlandske selskapet? Ja. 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 Ja, men da det jo over på skatteavtalen mellom Estland og Norge. For hvis du har et selskap i Estland, da vil du på en måte gå inn under reglene i Estland, men så vil det komme en her en avtale på hvor mye skatt som skal gå til et land. Rett og slett. Så går det i avtalen å se, men regelen at man skal ikke bli dobbeltbeskattet, så det kommer litt an på hvor du og bor. Rett og slett. Og hvor på en måte pengene skal tas ut til slutt. Men her også, takk og takk, skal vi gå litt mer inn i dybden på det. Det er jo litt mer sånn, ja, dybden spørsmål, men det er alltid gøy det. Vil ikke både datter og holdingsselskap ha selskapsskatt for realiserte gevinster? Jo, selskapsskatt vil alltid være der. Selskapsskatten den kommer vi heller ikke unna.
Men via et holdingsselskap, som jeg nevnte, så kan man leke mye med metall. Man kan sette det opp for å prøve å redusere den totale skatten. Men 22% skatt vil jo alltid være. Det vil vi på bunnlinja, rett og slett. Men ikke på selve en aksjeinvestering. Du må ikke skatte av gevinsten der og da. Det er når du tar det ut. Men det vil jo komme på bunnlinja som en gevinst, så der vil jo en skatt komme. Skal vi se. Hva med tap? Holdingsselskap. Sier du holdingsselskapet fra AC. Nei, altså hvis man taper på aksjen, så vil man jo få det som heter skjermingsfradrag. Men jeg tror ikke det var et spørsmål litt, synes jeg. Du vil ikke måtte skatte av tapet. Du vil få skjermingsfradrag på samme måte som man gjør på alle måter i forhold til hvis man taper penger på en investering. Så jeg er sikker på om jeg helt forstår spørsmålet, men du vil ikke få noe ekstra skatt. Det vil du ikke. For så lenge du har flyttet pengene fra datterselskapet opp i holdingsselskapet, så er det holdingsselskapet da som måtte sitte med de verdiene. Ikke sant? Og hvis du da har investert i videre og tapt det, så vil det være et fradrag på tapinvesteringen. Det er litt sånne små ting her som jeg selvfølgelig er litt mer på regnskapsprinsippet, men det er ikke alltid uttaler meg om. Skal vi se. Har du noen punkter på? Har du noen prinsipp på? Ikke en streng smål. Som jeg ser på markedet, jeg prøver å se litt frem til hva som skjer i samfunnet. Prøver å velge en sektor. Og så er det veldig vanskelig. Så innenfor her så må man undersøke igjen. Men som en tommefingerregel, så er det tidshorisont som har mye å si. Vil man over i enkeltaksjer, så er det mye analyse. Og vite, rett og slett. Men man trenger ikke å vite så mye dybdekunnskap når man går inn i for eksempel fond. For da er på en måte forvalterne av fondene, de gjør jo veldig mye dette for deg. Og det gjelder jo også indeksfond. De blir jo rebalansert. Så her trenger man egentlig bare velge en strategi, hvor mye risiko man ønsker. Vil man ned i enkeltaksjer, så må man bruke en del tid på det. Så prinsippene jeg bruker er egentlig tid, hvor mye jeg kan tape. Det er de to hovedfaktorene som er til grunn. Og så er det ønske om avkastning og disse andre tingene vi har snakket om i dag. Investeringer i gull og sølv, etc. Nei, det er jo litt vanskelig til oss med den. Det er jo siden jeg har hatt den der plasskulla. Men gull har gått ganske mye opp. Gull er jo en typisk trygg havn når resten av verden er utrygg. Det er en håndfast ting. Det er en aktiva som veldig mange investorer flykter til når resten er usikkert. Og det vil vi nok kanskje se i tiden fremover, at flere investorer ser nok litt etter litt mindre risikofylte investeringer. For vi står i et veldig stort skifte, og vi vet ikke helt hvor vi skal, og hvor fort vi skal komme dit. Nå var det jo avstemningen i Dubai i går, foregår, som ble signert, om at olje skal fases ut innen 2050, men alle produkter i verden inneholder olje. Så vi må jo se hvordan det er, hvor fort det går, men jeg tror det er for tidlig å avskrive olje enda, fordi at vi er jo ikke der. Så vi trenger litt hjelp før vi er der. Altså, da må du se på en jeg bør trykke deg, ja. Hvordan får en asymmetrisk risk-reward ratio ved investeringer? Da må du jo egentlig se på hvordan man bygger opp porteføljen. Hva korrelerer med hverandre? Altså, hva går opp når det andre går ned?
og prøve å bygge porteføljen ut fra hva du ønsker der. Ja. Så må man se litt på historikk, og se hva som hva går opp når noe annet går ned, rett og slett, ikke sant? Altså nå går strømpriser, altså veldig mye går opp, men eiendomsprisene faller. Ja, dette er noe som ofte korrelerer, ikke sant? Har vi store rentehevninger, strømpriser går opp, etc., så vil andre ting falle. Så som dette med krigen, som har vært et stort utslag i økonomisk bilde, er jo klart at Russland bomber kornlagret, så vil det ha en rent utslag i kornprisen 6 måneder etter fra. Så mye der, se hva som beveger seg i forhold til det andre. Bygger man den perfekte porteføljen, så kan man nesten redusere all risiko, men det tar tid å jobbe opp den. Men man kan gjøre mange ting som gjør at du reduserer risiko. Hvordan kan man investere i eiendom? Hvordan kan man investere i eiendom videre enn 5-årsgrensen av årslønn? Hvis du gjør som privatperson, kommer du ikke under den hovedregelen, uten at du har en noen som vil ta deg på sånn unntak, altså som lar deg få mer. Grunnregelen her vil jeg si det at da er det beste å starte selskap. Fordi at vi et selskap, så ser banken på inntjeningen du har på det du leier ut i forhold til gjelder du skal betjene. Det vil si altså at hvis du klarer å leie ut leiligheter, får mer enn det du skal betale gjeld, så vil du få lånet. Og de har ikke de samme reglene innenfor bedrift. 5 ganger omsetning, etc. disse tingene, det gjelder ikke for bedrift. Det gjelder for privat. Så hvis man satser på å bygge seg en eiendomsportefølje ved siden av, da er det beste å rett og slett sette opp et selskap på det, hvis det ikke lønner er høy nok. Og etter man eier 5 eiendommer, så vil man uansett gå inn under næring. Tankrom BSU nå. BSU er et produkt som burde være så høy. Det er nok et... BSU er en god spareløsning. Det er et godt skattefradrag. Men det burde nok vært økt betraktelig nivåen på det, hvis det skal faktisk ha noe nytte. For eiendomsprisen, sånn som du ser i dag, så er ikke en BSU gir deg ikke veldig mye kapital i forhold til å komme inn på et marked. Så det blir nok en litt sånn falsk trygghet, kanskje. Men samtidig så er det et godt produkt som har en høy sparerente, og som har en som har sine fordeler. Absolutt. Hva er det beste jeg kan gjøre for å forberede meg på resesjon og tjene på den? Ja, det er det. Resesjon er vanskelig. Resesjon er en da tjener vi ikke penger. Samfunnet tjener ikke penger. Så det er jo å finne plasseringer som vil egentlig tjene på det. Det kan være litt vanskelig å forstå. Men si det at matvare, etc., det vil ikke stoppe å gå opp. Men det er å finne hvilke aktører, hvilke ledd er det egentlig som sitter på mest mulig av inntjeninger der. Sånn som det ser ut nå, så er det å sitte i langvarige rentepapiret. Hvis de underliggende aktørene er betalingsdyktige og gode. For sier man kjøper rentepapir på 3 år i dag, med 10% rente, kommer inn i resesjon og det meste faller, så er det klart at det kan være en god investering. Så, litt utifra igjen. Hvor mye risiko ønsker du? Og litt igjen. Litt tanke om hvordan bildet vil se ut. Har du en tips? En person som ikke var
Han skal lette videregående. Hvor skal man lære om dette? Burde man se det? Burde man se? Det jo et altså, komplekst spørsmål. Man bør lære mest mulig selv, men altså det som også veldig lurt jo å be om råd hvis man har konkrete ting man lurer på. Ta kontakt med rådgivere, altså enten i bank, uavhengig, sånn som meg, og bruk en time eller to for å få det forklart. Da sparer man mye tid. Jeg har brukt alt mye tid på å lære det først. Nei, så et veldig godt tips der. Lær det før man, altså, gjerne lære stegene før man begynner å faktisk gjøre det. For det kan man tjene mye tid på, og penger på. Hvis man tar stegene riktig fra starten av, bruker tid på det, rett og slett. Tanker om sparing gjennom folkefinansieringsplattformen som olje og sånt. Ja, disse folkefinansieringsplattformene, de har jo, de ble jo en veldig, veldig stor hit, skulle jeg til å si, nesten. Det gikk veldig opp. Så du viser det at kanskje avdekkingen har jo avdekket at det er en del av disse prosjektene som ikke blir påbegynt. Det gjelder jo spesielt innenfor eiendom, egentlig. Og så, altså, prosjektet godt? Har man troa på det man investerer i? Absolutt. For jeg tror det er få plasser man vil få like god avkastning, altså rente på pengene sine, som gjennom disse plassene. Samtidig så må man bare være klar over at risikoen er absolutt til stede på slike prosjekter. Det var jo lån, det har vært tilfelle med lån som har vært refinansiert flere ganger, før uansett det var ikke et sparetak som har blitt satt tilbake en gang. Så men dette jo ting som har alltid vært tilbake igjen nå, helt fra timeshare og alle disse prosjekter rundt forbi, eiendomsprosjekter som aldri blir oppstartet, men som blir finansiert. Og så der vel det som avgår der, men tror man på prosjektet, tror man på underliggende aktøren, så jo, absolutt, så er det en god, absolutt et alternativ. Bør man betale ned studielånet så fort som mulig, eller utsette investeringen i så? Her igjen jo litt forskjellige tanker. Det som skjer med et studielån jo det at hvis man blir syk, ufør, så blir det ofte redusert. Kan til og med falle bort. Hvis man faller fra, så går studielånet bort. Dette jo grunnen for å... Ja, og samt det at renta på studielånet gjerne litt lav. Ganske lav. Så utifra en situasjon, hvis man har økonomi til å fortsatt ha studielånet, uten at det påvirker lånegraden etc. på og det man har behov for, så vil jeg si det at sannsynligheten for å tjene mer på et indeksfond er veldig stor. Så absolutt. Mitt valg har vært å ikke nedbetale på det fortere enn jeg trenger, fordi at det har alle disse elementene i seg som ikke et vanlig lån har. At det rett og slett blir slettet. Hvilke aksjeselskaper vil du investere i det som du var i 2030 år i dag? Nei, den! Oi! Nei, det er vanskelig spørsmål. Dette blir... Hva tror man fremover? Nå så tenker jeg det at verden trenger mat. Vi blir flere mennesker. Så kilde til proteiner som laks, sjømat, etc. Dette som vi er avhengig av å ha lang tid fremover. Det tror jeg nok vi bare vil fortsette å være gode plasser å få god utbytte fra. For eksempel Movi, de er klart alle bransjer sliter med sitt. Med de store skiftene vi skal over nå, så tenker jeg at kanskje se på litt grunnleggende ting. Hva er det vi faktisk trenger? Uansett hva som skjer. Og det er blant annet mat. Det er
visse ting som helt primært behov som vi må ha. Så, men det, i sång så vil jeg nok også ha sett på muligheter, altså bygd, satt opp en god investeringsstrategi og sett på hva slags forskjellige mål. Har man 20-30 år, så vil man kanskje investere i en leilighet, et cetera etter hvert, og legge opp planen utenfor det. Tror du aksjemarkedet i Vesten kan nå en topp som vil være mange tider for å se en? Eller vil lave produktet? Ja. Jeg tenker jo det at nettopp det som sier at dette med å spare til egen pensjon ekstra viktig. Det tror jeg. For jeg tror... Det min tanke, jeg tror kanskje statens oljefond utland litt feilsatt, fordi at vi bruker jo ingen penger her i Norge. Og at de skal begynne å ta på dette for å dekke vår pensjon fremover, det tror jeg heller ikke. Jeg tror pensjonsalder vil økes, og jeg tror pensjonen generelt vil bli redusert. Så jeg tror å ha mest mulig, altså sikre seg mest mulig selv, den beste løsningen. For det kan skje så mye, både med Norges sin økonomi, hvor vi ser i forhold til hvor olje, altså hvor avhengig vi av disse tingene. Det kan skje mye ting. Tenk mest på seg selv hvordan det ser ut, hvis det skal noe skje. Så en god egen pensjonssparing, absolutt. Og jeg tror nok fort at hvis vi kommer i en kraftig resesjon nå, så tror jeg det kan være en stund til vi ser det samme aksjenivået som vi har gjort i dag. Altså. Det tror jeg. Man kan absolutt ha noen, men det ser vi for eksempel i riggmarkedet og rigg og sånn. Plutselig har de kontraktene blitt mye dårligere igjen. Raterne har blitt falt. Nå er det ikke lukrativt som det har vært det foregående året. Så veldig mye er som spiller inn. Innenfor shipping også skal veldig mye av flåten byttes ut. Det skal bli mer bærekraftig, det skal snart alt gå på elektrisitet. Dette vil koste for mange selskaper, så jeg tror det kan ta en stund, ja. Før vi oppe på de nivåene. Har du noen selskaper eller sånn? Jeg vil nesten si uro og gjengen her, det... altså der også er det jo klart at dette er jo noe som er ganske nytt. Innenfor denne teknologien så er vel nesten sky's the limit så lenge vi mater det. Og hvilke teknologi og hvem som kommer til å bli best her, det er veldig vanskelig for. Ja, i dag innenfor investeringen blir jo i hovedsakelig brukt for å gjennomgå og prosessere informasjon. For det historiske. En AI kan per i dag, vil ikke være veldig mye lyd på den i forhold til hva som skal skje fremover. For det kommer helt an på hva vi har på en måte input. Så der tror jeg nok også at innenfor ny tech fremover, så vil det skje mye. Jeg tør ikke si hvilke selskaper det det er vanskelig inn her, men det er klart de store aktørene nå vil være førende her også, altså. Det tror jeg nok i lang tid fremover. Både på sjømat, både på teknologi, et cetera. Så vi trenger de store som kan ta de store investeringene for å løfte det. Så, skal vi se. Når en resesjon inntreffer, hvilket fond er best å investere i? Der vil jeg egentlig si at utgangspunkt, et renteobligasjons- eller obligasjonsfond, eller kombinasjonsfond, kan være bra, fordi at når en resesjon inntreffer, så vi vet jo ikke helt hvor det skal smelle, og akkurat nå. Men rentepapiret, det er bundet for 1 til 3 eller 5 år frem i tid,
til og med til å kunne kjøpe det på 10 år. Og da vet man i hvert fall hva man vil få fremover, så lenge på en måte alt blir holdt. Men det er vel det som man på en måte vet mest om da, hvor man er tryggest. Synes jeg, eneste som kan fase ut oljen en stor satsing på kjernekraft, så det med 25 skjer ikke, man kan spå fremtiden så veldig godt, men enkelte ting må man fase. Det er det jeg helt enig i. Som sagt, jeg tror altså, å tidsette ting, sånn som det, det tror jeg er veldig farlig og veldig altså, jeg vet ikke hvor mange av de som egentlig tror at det kommer til å skje heller, men det er jo det. De sier det for å ha en plan, de sier det for at noe skal skje, og vi må bli presset til disse målene. Og fase ut olje nå på 27 år, det tror jeg blir veldig tøft. Vi er ekstremt avhengig av olje. Så, jeg vil egentlig bare si mening. Jeg synes jeg har noen gode tips. Til hva man bør stå til på lønnsdelen, hvis man skal gå på høyere lønninger på, utenfor sparing, sikkert fra altså det er jo litt sånn i forhold til mye tid. Starte bedrifter, altså det tar mye tid. En av de mest passive inntektskildene man kan ha, det er klart det er utleie av eiendom. Klarer man jo å bygge en eiendomsportefølje som står og går, og gir deg inntjening, det vil jo være den optimale. For det er minst tidskrevende. Så man starter andre selskaper, så er det klart det krever mye tid, det krever mye kunnskap. Det kan være vanskelig å ha en helt vanlig jobb ved siden av, hvis det skal bare være en ekstra inntekt. Men, alkohol, så er det egentlig ikke sant, hvor mye vil du legge ned, mange timer har man i døgnet. Men som er mest passive, så er det jo egentlig utleie og den biten der. Nå vil jeg si. Det sier på det. Hva tror du er grunnen til det grønne for en aksje går så dårlig? Altså det er jo litt variabelt. Noen av de går jo ok, men det er nok mye med dette at mye ny teknologi, inntjening av ikke det enda. Veldig mye er nå egentlig på konsesjon, et cetera, for, altså, og statlig støtte. Så jeg tror vi har nok en tid å gå før vi helt ser hvilke selskaper og hvilke teknologier hvor vi skal ende. Vi står enda på et litt sånn utprøvingsfelt, hvor vi på en måte må se hva som... Så går det prøves mye med sjømat opptatt på land. Teknologien er ikke helt der enda, og vi ser flere selskaper som bruker. Så litt vanskelig enda, men jeg tror det er mye med det at det er mye teknologi som ikke er på plass, og det er mange prosjekter som blir startet uten å ha betalt for. Så det er nok en av årsakerne. Så vil det nok bli bedre på sikt. Litt mer stabilt. Hva med skog? Tror du på sikt lønner seg investere i selskaper som Norske Skog? Utfordringen med skog er at det tar veldig lang tid. Når du har felt en skog, så må du vente nesten en generasjon før den er opp igjen. Så skogbruk kan være bra, men det er nok en veldig lang investering, tenker jeg. Norske Skog var gjennom en konkurs. Ja, da hadde jeg noe investert der. Men det er klart at selv om vi står nå i en periode med høy strømpris, etc., så er strøm fortsatt den billigste energi. Så jeg tror nok skogbruk absolutt, men en langsiktig investering, tenker jeg. Ja, hvordan kan man ta fordel av shorting i en eventuell resesjon? Der er det jo absolutt noe, ikke sant? Altså hvis man, der er det jo absolutt noe å hente hvis man treffer selskapene igjen. Hvis man ser tydelige
tegn, og man tror har magefølelse og tror på at et selskap skal gå ned, så kan man shorte det og tjene på det. For det klart, det høy risiko her også, for når skal det gå ned, hvor lenge, man skal sitte på posisjonen sin ganske lenge, ofte før man begynner å tjene penger på det, så ja, hadde man visst når og hvor den kommer, så er det greit. Men absolutt, shorting kan være en lur ting i en resesjon. Absolutt. Men det er veldig vanskelig å time. Veldig vanskelig å time, og de kontraktene koster litt å sitte på. Det er sånn at man har det bildet med. Hvilken app eller nettside er best å investere fra? Ja, jeg vil per i dag, Nordnet, vil jeg jo si, er en veldig god plattform. I hvert fall, de har vel det som har mest utvalg. Hva skal jeg si? Tenker jeg vel det som... der kan du egentlig kjøpe derivat, du kan kjøpe det meste instrumentet på Nordnet. Jeg tror det er det som dekker mest per i dag, altså, vil jeg si. Så er det klart at flere og flere banker kommer med flere og flere produkter. Men per i dag så er det Nordnet som har mest. Hva er skattereglene? Det er øl. Skattereglene der er vel egentlig som alt annet av investeringer, mener jeg. Så jeg tror ikke det er noen egne... Men det må jeg eventuelt komme tilbake til. Jeg skal ta oss og... Det må jeg dobbeltsjekke litt. Om det er noen andre regler. Men jeg tror skattereglene er like det som alle andre investeringer egentlig. Synes jeg, tips for en 20-åring som har lyst til å spare, investere og jobbe med en god nok portefølje for å kunne for eksempel 5% i året og reise resten av. Kan hele primærboligen leies ut over lengre tid? Primærboligen kan leies ut. Den kan leies ut så lenge du vil. Men det vil jo selvfølgelig, så lenge du ikke bor der, så vil du måtte skatte det. For det er kun når du bor i mer enn 50% av boligen, det er skattefritt. Men du kan absolutt leie ut egen bolig, så lenge du vil. Man må, hvis det er en leilighet, så må man bare sjekke med eventuelt et borettslag, om det finnes noen regler der. En del borettslag har at du ikke kan leie ut mer enn 1 eller 2 år. Og da må du bo deg selv, så bare sjekk det. Men kunne smalt på å gå i den fella for bare en måned siden. Så sjekk det, hvis ikke så er det... Og ellers er det jo det å legge en god investeringsstrategi igjen, ikke sant? Altså, så har man god nok kapital. Det er klart det er vanskelig å si hvor mye trenger man for å reise og gjøre i 5% år, men legg opp det rene stykket, legg opp hvor mye du trenger og se. Går det med utleie av bolig pluss investering om dag? Kanskje. Og det er jo, men veldig mer sånn direkte svar enn det er vanskelig å si, men igjen, utleier er jo en enkel måte uten å måtte være der. Men hvis du skal ut og reise, så er det jo ofte det at man kanskje må sette den delen bort til et firma. For oppfølging. For utleier. Så ta hele regnestykket og se, men spør henne om jeg gjør noe om det. Så hva tenker du i forbindelse? Aksjetrading. Produktstrading. Jeg er litt usikker hva tenker jeg. Tenker utgangspunktet så er det blitt mer og mer vanskelig å drive med daytrading. Helt og slett. Det er ekstremt, blir ekstremt fort plukket opp. Man må sitte veldig i analysene, alt for å bare holde på med trading, men det er absolutt et yrke det også, men det tar mye tid. Du skal lese veldig mye rapport og ja, mye analyse. Hvis man ikke
Hvis man ikke har egenkapital til å kjøpe bolig for utleie nå, kan man få oss til en utleie jobb. Ja, synes jeg. I forhold til dette med å om man bare bør spare og jobbe og spare opp det en kapital, det er jo igjen, ikke sant? Det blir jo en, som vi snakket om i starten, det her er det jo opp til en tidshorisont og risiko, et cetera. Hvor lang tid er det på en måte man vil gi seg? Plasserer du i aksje, så er det klart at da må man regne med at det kan svinge. Man kan ha en kjempeavkastning. Jeg har vært med på fond som har gått 100% på et år. Men det er aksjer som faller like mye på en dag. Så veldig eksakt, altså det kommer litt an på din risikovilje. Og hvordan taklet eventuelt tap. Hva skjer da? Så tenke tankene helt ut og legge en liten plan. Og så kan man se hva man bør investere i, ikke sant? Etterslett. En sesjon med høy styringsrente vil egentlig ikke være stående og bare ha penger i banken. Ja. Det er jo høy styringsrente. Altså, i en resesjon, det vi gjerne opplever da, er jo det at styringsrente vil begynne å falle igjen. For så fort vi slutter å bruke penger, så stopper jo veldig mye opp. BNP, og egentlig også personlig forbruk, har ekstremt stor del av BNP for et land, altså inntjeninger for et land. Hva vi betaler moms, etc. Og vi har jo bankgarantien på 2 millioner bankkontoer, så det er jo en trygg plass å ha det, absolutt. Men vi må nok regne med at renta går ned, så i en resesjon så kan det være, hvis man dersom man kan vinne pengene for en stund, så kan et rentefond og obligasjonsfond være en bedre vei å gå enn bare bank. For bankrenta vil falle fortere. Men igjen, altså, dette er jo økonomisk teori, og teori stemmer ikke alltid virkelig, så det er jo det som er spennende i den tiden vi er i nå. Mye har blitt prøvd, helt fra 2008, så vet man nesten ikke hvordan man lander, så det er veldig mye som har blitt prøvd å gjøre det annerledes, så når resesjonen vil komme, og hvor fort vil komme, må vi bare vente og se på. Men jeg tror innet da. Jeg skal se, tidligere kunne man ut primærboligen, mindre enn 50% av tiden. Hvis den er ikke helt med på, men så lenge man ikke bor i boligen selv, så må du skatte den. Det er hovedregelen, på en måte litt hva man oppgir, men du må bo i mer enn 50% av boligen selv for å få det skattefritt. Så det kjenner ikke til den regelen fra tidligere. Så hvis jeg sier noe feil her, så håper jeg, men det kjenner jeg ikke til at man kan, ja, man må liksom bo i mer enn 50% for å få det skattefritt. Markedsløy kalt i banksprang på tirsdag, sånn sier jeg, nei da. Det finnes helt sikre små eksempler, men som hovedregel så ser man på verden da, altså ser man på det fleste, så du vil alltid finne Black Swan, som det heter, altså visse eksempler, men i utgangspunktet så er det tirspause, så slår det risikofri. Og Japan har vært gjennom litt rett, så det er jo
nesten litt en egen historie om hvordan Japan og valutaen etc. har vært i siste tida, de siste årene. Nei, altså det går mye på kunnskap om og risikonivå selv, men altså jeg tenker jo det at all type på en måte trading og spekulering, det jeg tenker det er alltid et ønske om en meravkastning inni det. Og visse produkter etc. må man bruke mer tid på å forstå og sette seg inn i, og det her går det veldig mye på egenkunnskapet, og hvor mye tid man bruker på det. Så det er klart, her akkurat like positivt som egentlig all annen trading, bare vit hva man kjøper, vit hva man redder, så man ikke går på noen overraskelse der, rett og slett. Det er egentlig det som er reglene, vit hva du investerer i. Det siste spørsmålet her, skal vi se, hvordan tar man steget fra egen primærbolig til egen sekundærbolig? Man har jo gjerne veldig kapital igjen etter primærboligen. Ja. Og dette er jo en økende utfordring egentlig i markedet, spesielt vil jeg jo si kanskje i Oslo. Lånereglene har blitt såpass strenge at man må ha veldig høy inntekt for privat å kjøpe en leilighet, en sekundærbolig. Her kan man selvfølgelig få unntak hos bankene, men generelt så er det klart det er vanskelig. Det som kanskje har vært litt metoden i området hvor man har god verdiutvikling, er jo det at man kan etter hvert belåne primærboligen for å kjøpe en sekundærbolig. Men igjen, det er klart, det kommer veldig an på hvor man er i landet og hvor fort det vil kunne skje i forhold til inntektsnivå og markedsverdien i området, rett og slett. Vise til en god betjeningsvilje, og det er jo egentlig det man kan se veldig fort på viljen din til å betjene. Og selvfølgelig kan man betjene. Eller som jeg var inne på litt tidligere, starter man et selskap, så har man ikke de samme reglene. Da går ikke 5%. Da kan man heller sette inn egenkapital på å få kjøpt leilighet, og så kommer man unna den fem ganger regelen. Da kommer den inn på tampen her, synes jeg. Leie fremfor eie. Viktig å ha kapital man kan bruke for å få avkastning fremfor å grave din egen primærbolig. Ja, igjen. Litt her igjen. Hvor i landet er man på en måte bosatt? I visse områder ser man de siste 40 årene utviklingen på boligprisene i Oslo og Meng. Så er vel det meste arv etc. kommer rett og slett fra veldig utvikling. Her er jo bolig som har vært 20 år siden, som har kostet 500 000, og i dag er de 10 og 20 millioner. Hvor jeg kom fra, så har det ikke vært utvikling på verdi på boligen på nesten 30 år. Så veldig forskjellig hvor man bor, og hvilket marked man er i. Men absolutt, det finnes mange fordeler med å leie. Vi er det landet i verden med som største delen av befolkningen eier bolig. Det er ikke vanlig i andre land. Så det er klart at her går det jo rett og slett på et prisnivå. Og vi har i Norge hatt et skattesystem, etc. Og egentlig på verdisiden, altså at det har vært lønt seg å eie. Det går vi kanskje litt borti fra etter hvert nå. Så det er jo en av de tingene som kanskje blir spennende fremover. Hvor leie og altså prisen for å eie vil kanskje bli såpass høy at flere velger det. Friheten med å leie. Bare å se på det. Så, absolutt. Det kan være vel like så greit. Og i forhold til avkastning så kan man
veldig fort få mer avkastning andre plasser. Absolutt. Men betal igjen litt mer for leie. Men totalen, litt opp til hver enkelt, og se hvilken marked man skal i. Yes. Ja, synes jeg var det. Der. Yes. Da var det takk for meg. I etterkant nå, det, håper jeg sitter igjen med noen verktøy, noen tanker, for i hvert fall sparke litt i gang hvorfor man skal begynne å tenke litt på dette her, og hva som kan være viktig å tenke på. Er det noen dere lurer på? Ta kontakt. Enkle spørsmål som teamet er tilgjengelig. Ja, så vil jeg egentlig bare si takk for meg. Hørte på meg, og si ifra hvis jeg kan hjelpe deg med noe senere. Takk. Så med det, så må jeg si tusen takk til Hugo. Jeg håper alle dere som har sittet der nå i det har strukket seg godt ut, 2 timer og 10 minutter. Det har vært totalt 42 spørsmål, så fantastisk for alle dere der hjemme som har sittet og vært med så lenge, stilt gode spørsmål, og igjen, vi håper du har fått masse ut av dette her. Så litt praktisk informasjon nå, og det er at for dere som er her, og dere som har deltatt, så kommer vi til å ta all den informasjonen som har blitt delt her, og pakket inn i det vi kaller en AI-versjon av Hugo. Det vil være en AI-chatbot, du som har da tilgang til etablert informasjon og det Hugo har om generelt skatteregler, bedriftsstrukturering og disse tingene, som du kan stille spørsmål om alt mulig. Igjen, det er litt som de spørsmålene som har kommet i forhold til ny teknologi og disse tingene, er at den vil potensielt kunne svare ting som ikke er 110%. Men det vil kunne være en god indikasjon for å komme en stykke på veien. Og bare et eksempel på det er at for 6 måneder siden så lagde vi i Buro en sånn AI-chatbot innenfor også finans, men også advokatyrket. Og det fungerte godt, ga retningslinjer, men man må til syvende og sist sjekke opp enten regnskapsfører som Hugo har referert til, eller også advokater. Så, men det er noe dere kommer til å få på e-post i morgen. Opptaket av dette her også vil bli sendt til dere i morgen, sånn at hvis det er ting du ønsker å høre på nytt, eller hvis det er ting du ikke fikk sett, eller du kanskje har kommet inn på slutten, så har du muligheten til å da se gjennom hele. Det kan at vi må gjøre noen endringer på det, men det kommer til å bli sendt ut i morgen. Så, da vil jeg egentlig bare runde av og si tusen takk for at du deltok. Håper du lærte mye, og når vi nå runder av, så kommer det til å komme en feedback. Da kan du gi feedback direkte til Hugo, som jeg og vi i Buro vil videreformidle til han. Du kommer også i morgen, en siste ting, få en e-post med feedback. Det vil da være sånn, hva er det du fikk ut av dette her, hva er det du lærte mest av, men også hva er det du ønsker å lære mer om. For vi i Buro Academy vil lete etter andre fageksperter innenfor for eksempel regnskap, for å kanskje høre mer om regnskapsregler, eller andre fag innenfor det å starte selskaper og disse tingene som mange av dere har spurt om. Så i morgen, hold øye med inboxen deres, fyll ut det skjemaet med feedback, for det gjør at vi kan hente de ekspertene du ønsker å høre mer fra på et event sånn som dette her, sånn at du kan lære mer om det. Så med det igjen, tusen takk for at du deltok, tusen takk for at du var med, så håper jeg deg alle sammen for en fin kveld videre.